Det oppsiktsvekkende med denne debatten, det er vel ikke at Fremskrittspartiet kom med et forslag på slutten av sesjonen, men det er vel at etter 8 år med rød-grønn regjering så har det blitt tatt så få grep. Og det viser vel med all mulig tydelighet behovet for noen nye ideer og bedre løsninger også på velferdsområdet. Når Høyre har gått gjennom forslagene, så er det mange forslag vi støtter. Vi har blant annet vært enige i behovet for et NAV-ombud. Ikke for å få et ombud etter modell fra for eksempel barneombudet, men etter modell fra pasientombudet, som skal være en slags fasilitator for dialog, for å bruke en uttrykksmåte som kanskje kunne kommet fra utenriksdepartementet, mellom bruker og system. Fordi mange saker kanskje kunne unngått å komme til klagebehandling, dersom man hadde hatt en litt bedre dialog, kunne satt seg ned med en tredjepart og løst det på den måten, i stedet for å gjøre det til en langtrukken klageprosess. Vi har jo også flere ganger i denne sal stilt spørsmål ved hvordan NAV styres. NAV er etter vår mening overadministrert, byråkratisert, og styres etter det som man litt spissformulert kan kalle det verste fra to verdener, nemlig nyliberalisme og sosialdemokrati. Og da får man en kombinasjon av målstyring og detaljstyring som har tjent mange offentlige etater heller dårlig. Det er heller ingen tvil om at på samhandlingen mellom NAV og tiltaksleverandørene ikke er god nok. Det er for stort sprik i måten man organiserer det på. Resultatene er ikke gode nok. Og igjen så ser vi at regjeringen har sittet i år etter år uten å gripe fatt i problemstillingene. Noen av forslagene fra våre venner i Fremskrittspartiet er vi ikke for. Det er kjente uenigheter. Vi er for eksempel ikke tilhengere at man skal ha en statlig normert sosialhjelpssats. Vi mener at det er et poeng at kommunene fortsatt har et eierskap til sosialpolitikken. Noen av forslagene er vi litt avmålte til, og jeg har lyst til å bruke de siste 2 minuttene på å forklare det. Det skyldes ikke at vi vet at vi er mot dem, men rett og slett fordi at et av problemene med NAV, det har vært at de har blitt påtvunget, politikerne har vedtatt en veldig stor og ambisiøs reform, eller for å være helt nøyaktig, stortingsflertallet mot regjeringen Bondeviks vilje, bestemte seg for å gjennomføre en stor og veldig omfattende NAV-reform på en bestemt måte, uten at man hadde noen tanker om hvordan det skulle gjennomføres, slik at man oppnådde målsetningen i praksis. Og fra Høyres side så er vi skeptiske til om NAV på nytt trenger en ny, stor, omfattende reform. Rett og slett for at det å reformere og endre så grunnleggende, det skaper også en del forstyrrelser i systemet som går utover brukerne. Så det betyr at når man nå skal adressere problemene i NAV i neste periode, så bør det sannsynligvis skje med at man går litt nøkternt til verks og adresserer ett og ett problemområde. Men da er det mange ting som Fremskrittspartiet foreslår som vi burde vurdere. For eksempel så er det grunn til å vurdere om hver eneste kommune er nødt til å være pålagt å ha et NAV-kontor. Det er også sånn at vi mer enn gjerne er med på å vurdere om NAV sin ledelse i dag er et hinder for NAVs virksomhet, eller om det tvert imot fungerer. Forskningsrapportene peker i litt forskjellige retninger. Til slutt så har jeg da lyst til å ta opp de forslagene som Høyre er med på. Hvis ikke de har tatt opp allerede. I så fall så er det 2 ganger, så da blir det helt sikkert.